I morgen er dagen endelig kommet, første etappe av Glava-tour fra Sandefjord til Tønsberg. Det er en dag Joakim Rida har hatt i tankene helt siden de la opp sesongens løpsprogram. Laget har bygget seg opp gradvis mot årets høydepunkt, og vil gjøre alt for å kunne prege rittet på hjemmebane. Ja, det er det vi kommer til å prøve i alle fall. Så, før har det vært en skikkelig guldråd for oss å kunne kjøre løp som Tour of Britain og de litt større løp med profflagene. Da kan vi gjøre det i Norge. Så vi har jo prestert bra i sånne løp før, og så da kommer vi til å prøve denne gangen også. Vi vet at vi er alltid gode når vi kjører på hjemmebane, så det kommer bedre lag og bedre ruttere. Men for oss er det bare motivasjon om å gjøre det enda bedre, så vi skal vise oss frem. Ja. De norske kontinentallagene vil få nok å bryne seg på, med blant annet 6 World Tour-lag på startstreken. Men vinneren av siste etappe fra fjorårets ritt, Christer Rake, senker ikke målsetningen av den grunn. Nei, det er jo helt klart høyere konkurranse i år enn det har vært før, men jeg føler det er sykkeløp, så jeg vil absolutt prøve å kjøre bra, både kanskje gå for etappeseier og kjøre bra i sammendraget. Edvald Boasson Hagen og Lars Petter Norhaug er begge tidligere læregutter av Gino van Odenhove. Det blir med det litt spesielt for Joakim Rida-sjefen når de nå står på startstreken til Glava Tour som konkurrenter i Team Sky. Ja, jeg håper at de fortsatt ser på meg litt som sjef, så kanskje vi kan få til noen ting og deale litt og få litt fordel ut av det. Men jeg tror det er ganske giret selv om å vise seg frem på hjemmebane. Men ja, det er ikke første gang vi kjører med proffer. Nå blir det litt spesielt med at en del ruter som har kjørt for oss, men jeg synes det er bare gøy det, så å være på samme arena og være sammen en uke og sykle løp. Da gjenstår det bare å se om de norske kontinentallagene sitter med i finalen når rytterne kommer inn til Tønsberg rundt klokken 5 i morgen.